Arild Fyllborg. Ja. Og Otto Nilsen. Jeg må ha teksten her. Den har blitt litt endret da, for å ha noe med denne situasjonen å gjøre. Men Arild skrev da i grunnen om begrepet fedme. Oh, ja. Jeg fikk ikke lov å synge den gangen, for jeg var for mager. Så du ser, det er en gammel vise. Men den heter altså Farvel mitt annet beltehull. Det er han som sitter, vet du, med beltet, og så er han nødt til å ta ut den der. Og det synes jeg i grunnen er litt ganske passende for hva du har gjort med det norske folk siden du begynte i fjernsynet. Det er beltet der. Skal vi se, jeg må ha teksten. Farvel mitt annet beltehull, jeg orker ikke mer. For middagen i går på toppen av en rekke fler har gjort deg uoppnåelig. Her nytter ingen knep, og aldri skal du hvile mer i spennens faste grep. Det var da Ingrid Espelid tok til å kokkelere at mitt Adonis legeme begynte å fallere. Jeg falt for hennes frodig frekke kjøkkenpike flørt og ble en konsument av alt jeg ikke skulle rørt. Og Ingrid, og Ingrid, hva har du gjort med meg? Jeg som har vært en slank alet har blitt en bolledeig. Jeg mesker meg med andebryst og torner og torsk og fleskepølse, vossakorv, ja, jeg som er fett og norsk. Hun smiler til meg, blunker litt, så duftende hypnotisk, ja, ganske enkelt utilslørt og dampende erotisk. Så hvis man, ja, et øyeblikk, så hvis min vogn har blitt et kulinarisk verkebyll, så er det bare Ingrids og kjærlighetens skyld. Så kom mitt ytre beltehull og omslutt min kontur. Når du har gjort din gjerning, står det ingen hull for tur. Da må jeg sitte innendørs og skjule min fasong. Man kan jo ikke vise seg som bukseløs ballong. Men Ingrid, du, min Ingrid, du skal herske som diktator over mitt enorme, stadig voksende ekvator. Så la meg leve i en rus fra dine gryters os. Og skal jeg en gang dø, da la meg drukne i din sos.